verdens kjappeste skrivemaskindame er på besøk i Oslo, hvor hun skal demonstrere sine ferdigheter på kontormaskinmessen på festningen. Hun heter Lore Alt, hun har mann og barn og tre verdensmesterskap. Det siste vant hun ved å skrive feilfritt i en halv time med en gjennomsnittsfart av 592 anslag i minutter. Det vil si 10 fulle linjer per minutt eller 10 anslag per sekund. Bare forsøk selv, så merker de nok hvor vanskelig det er.